ICA har nok en gang sendt oss på besøk til Jonas Morstad, innerst i Sognefjorden. Og Jonas, hvor har du blitt av vinduene på huset ditt nå? Jeg har brukt det til å bygge dette drivhuset her, og her dyrker jeg tomater. Akkurat, så denne stabelen med vinduer her skal altså fungere som drivhus? Ja, det her spirer og gror. Ja, i teorien i hvert fall. Men du vet at du kan kjøpe tomater på ICA til 40% rabatt nå? Ja, det er vanskelig å si hvorfor ikke tomatene har kommet ordentlig i gang her, men det er liksom ikke noe fasit på å bygge drivhus heller. Jo, det er det. Og for alle andre kan det være greit å vite at nå får du alle typer tomater til 40% rabatt hos ICA.